Han er i gang fra toppen. He's on course. Han kommer på skis right langt ute til venstre fra flagget. Han kjører steep and deep. Ah, nice speed. Gi gass altså. Han kommer over bakkekammen. We will soon enter the... Han kommer langt ute på skis right. Rett opp for oss. Simone Filippini from Switzerland. What can you do? You're going all the way over. Ah, chicken run. Ah, no, det er nice. Det er greit. Det er clean. Det er hvordan man skal kjøre på ski. Det er ikke like viktig alltid å gå biggest. Og Simone Filippini kjører inn i damerenna. Simone Filippini, cruising. Ah, Simone Filippini from Switzerland is ready. Give a big applause for Simone. A nice run.